snart. 4 3 4 3 Herregud, 2 1 Kjør. Jævlig teit av meg. Ja, man fryser. 2 høyre nyper, kort hårnål venstre. Kort 4 høyre. Varning. 40 trang 1 høyre, stein ytter, kort 2 venstre. Krøn 2 venstre, åpner hold inner, kort 2 høyre. 5 venstre, kort 4 høyre. 5 venstre over krøn, krøn 30. Kort 3 venstre 20. 2 høyre I kort hårnål venstre. Kort 3 høyre. Kort 3 venstre 30. Fytti helvete, det frei. Dette 2 eller 3 høyre? 3 venstre smal. Her? Ja, var det greit? Nei, dette en 2 venstre. Nei. Det noe det regn. Det en stupe, vet du. Ja. 3 venstre smal. Høyre. Den skal jo ned til 1 høyre. Hvor har den blitt? Den her nede. Ja, men det ikke en høyre. Det 3 Nei. Venstre det Og så... Nei da. Jo, den har jeg slettet. Gang slettet. Ja. Åja, der har vi svaret. Nå vet ikke jeg hvor vi skal. Nei. Så nå satser vi bare. Åh! 2 høyre! To venstre nyper og åpner over bru lang 30. 4 høyre, 3 venstre, smal 2 høyre. Gjentar smal 2 høyre, 30. Det 2 høyre her? 2 høyre her. Ja. 6 høyre over krøn, 120. 5 høyre over krøn, 120. 4 venstre over krøn. 4 venstre her borte, over krøn, lang over gupp, varning, nyper til bru 50. Nyper til bru. Oi, oi, oi. 4 høyre, krøn 60. 5 høyre, 40. Kort 2 venstre, 30. Kort 2 høyre, kort 2, 4 venstre, 180. 4 høyre 120, 4 høyre over krøn 100. Varning. Omgående 2 venstre etter krøn. Gjentar omgående 2 venstre etter krøn. Ja, der nede her. Feildoser 2 høyre pluss over krøn lang 250. Kort 3 venstre 30, kort 6 høyre over gupp 100. Oi, I helvete. Oh, det var helt feil. 4 høyre over krøn, nyper, varning, stort gupp 30. 3 venstre ekstra, ekstra lang. Oda. Her setra. Mm-hmm. Den ekstra lang. Så får du 1 I veidelen 120. 2 venstre, hold inner 50. 4 høyre lang, 4 venstre 100. Girkassa. Åpning 3 høyre nyper over krøn lang nyper 2 3 venstre 2 høyre den nyper ja, det går bra. 30 kort 2 venstre hold
finner, den nyper også. Kort 4 høyre. Kort 2 venstre åpner halla.